Med nummer 11 Skarstad, Pia Galoppera gjør fortsatt nummer 4 Drav Mai. Skaper litt røre, gjør han 4 Drav Mai nå rundt den siste svingen i det. Nummer 9 Lygne på Lotte Kleppemannen angriper, det samme gjør nummer 12 Oda Mai og nummer 13 Iben H sammen med 7 Stingers. De kommer via 4-5 sporet nå rundt den siste svingen, så galopperer 7 Stingers. Kommer her ved utgangen av den siste svingen, så har han også fått åpning på nummer 2, Bjelleguten, som kommer lengst ut til 2, Bjelleguten. Svingen nå med nummer 5, Vilomen. 5, Vilomen er fortsatt først. 5, Vilomen, så galopperer like godt Nibuel. Den angriper gjør da nummer 4, Haukelin Nora. Så forsøker de lenger bak, Tor Nyborg Prinsen. Det er flere som forsøker nå ved utgangen av den siste svingen, så det er 5 Vilomen som kommer først. 8 Borgtroll av 4 Haukelin Nora kommer lengst ut, men det er 5 Vilomen ut i banen, kommer 4 Haukelin Nora. Vi er også en Heffalumpen som har fått åpning.